Men altså, han gikk inn på kjøkkenet, og da ble du litt sånn... Ble du bekymret for at han skulle spise maten din, og... Var det det du var redd for? Var du redd for at han skulle ta maten din? Det gjør han jo ikke, håper vi. Det kan hende vi trenger et stativ til de skålene. Men det finner vi ut av.